Fellini og sirkusmysteriet av Tor Åge Bringsvær, lest av Lars Andreas Larsen for Fono Forlag. Første kapittel, Mesterdetektiven. Jeg heter Buster. Jeg kan nesten telle til fire. Og jeg kan åpne dører, både de som går utover og de som går innover. Jeg kan lukte en matpakke på veldig lang avstand. Jeg leker at jeg bor like bak barnehaven, oppe på den grønne søppelkassen. Ingen eier meg. Men barnehavemenneskene setter kjellervinduet sitt på gløtt hver kveld når de stenger og lar meg sove der nede så ofte jeg vil. Jeg får en skål med vann, og en skål med tørrmat også. Ellers liker jeg meg godt på søppelkassen min. Har liksom litt bedre utsikt her oppe. Om dagen er jeg med sammen med barna, de finner på så mye rart. Men jeg liker ikke å leke far, mor og ungen.